Hva om en enkel bitte kunne revolusjonere din diabetesbehandling? Vi starter reisen med en smakebit av sødme, ikke fra raffinerte krystaller, men fra naturens eget overskudd, som forvandler hverdagen. Se for deg en solfylt morgen, der du nyter en kopp kaffe, søter med et middel som gir kroppen glede, ikke byrde, og gir den utrolige nyheten at dine diabetesverdier responderer positivt. Vi dykker ned i oppdagelsen av dette naturlige søtningsmiddelet, utforsker dets magiske egenskaper gjennom levende bilder av frodige planter og prosessen som bevarer dets kraft. Fra den første, forsiktige smaken til den voksende tilliten og gleden over et sunnere liv, følger vi reisen som viser at søtt liv og diabetes kan gå hånd i hånd. Avslutningen lover ikke bare en lettelse, men en fornyet livskvalitet, et vitnesbyrd om naturens visdom og kraften i bevisste valg. For oss som har passert en viss alder, spesielt 50-årsalderen, kan det å leve med diabetes føles som en konstant balansegang, en navigering i et terreng hvor hver eneste beslutning, fra hva vi legger på tallerkenen til hvordan vi velger å hvile, har betydning. Kanskje har du kjent på frustrasjonen over måltider som føles begrensende, eller en vedvarende tretthet som ser ut til å snike seg inn uansett hvor mye hvile du får. Det er en tid i livet hvor vi ofte begynner å reflektere dypere over helsen vår, ikke bare for å opprettholde status quo, men for å virkelig blomstre og nyte de årene som ligger foran oss. Vi ønsker mer enn bare å klare oss. Vi ønsker å leve et rikt, energisk liv, fri fra de konstante bekymringene som diabetes kan medføre. Tanken på et liv hvor blodsukkernivåene dine er stabilt positive, hvor du føler deg energisk og i kontroll, er ikke en fjern drøm, men en oppnåelig virkelighet. Denne reisen handler nettopp om å avdekke de skjulte skattene i naturen som kan hjelpe deg med å oppnå nettopp dette. Vi skal utforske hvordan selv små, men bevisste endringer kan ha en enorm innvirkning, og hvordan du kan ta tilbake kontrollen over din egen helse på en måte som føles både naturlig og styrkende. La oss forestille oss at du våkner opp en dag, og følelsen av tyngde som du kanskje har båret på lenge, letter. Det er en dag hvor du føler deg lettere til sinns, mer energisk, og du ser med et nytt håp på dagen som ligger foran deg. Dette er ikke bare et ønske, det er en mulighet. Vi er her for å vise deg at veien til bedre diabeteskontroll ikke nødvendigvis innebærer drastiske, uoverkommelige endringer. Ofte ligger de mest transformative løsningene i det enkle, i det naturlige, og i det vi kanskje har oversett. Vår utforskning vil fokusere på hvordan du kan omfavne et liv som er både søtt og sunt, en balanse som tidligere virket vanskelig å oppnå. Vi skal se på konkrete, praktiske verktøy som kan implementeres direkte inn i hverdagen din, verktøy som er forankret i naturens egen visdom. Målet er ikke bare å redusere tall på et måleredskap, men å frigjøre et enormt potensial for velvære, vitalitet og en generell følelse av overskudd. Dette kan igjen åpne dører til muligheter du kanskje ikke engang har tenkt på, mer energi til å forfølge nye prosjekter, kreativitet til å finne innovative løsninger, og den indre tryggheten som kommer av å vite at du tar de beste valgene for din egen helse. Tenk deg hvordan en kropp som fungerer optimalt, gir deg et forsprang, ikke bare i helse, men i livskvalitet generelt. Vi er i ferd med å legge ut på en oppdagelsesreise som vil avdekke hvordan du, gjennom naturlige metoder, kan forvandle din tilnærming til diabetes og, ved en forlengelse, ditt generelle velbefinnende, og dermed ditt potensiale for en rikere og mer meningsfull tilværelse. Dette er din invitasjon til å redefinere hva det vil si å leve godt med diabetes, og omfavne en fremtid fylt med energi, glede og en urokkelig helse som grunnlag for alt annet du ønsker å oppnå. Når vi snakker om utfordringene som følger med diabetes, spesielt etter fylte 50, er det lett å føle seg fanget i et system som ofte fokuserer på symptomlindring heller enn grunnleggende helbredelse. Kanskje har du opplevd at legens råd primært dreier seg om medikamentell behandling, og at livsstilsendringer føles som en vag, uoppnåelig ideal. Du sitter der med et medikament, men indre uro vedvarer. Er det virkelig slik det må være? Denne filmen er en hyllest til de som søker en mer holistisk og naturlig vei, en vei som respekterer kroppens egne mekanismer og visdom. Vi ønsker å gi deg en ny forståelse av hva som er mulig, en forståelse som sier at diabetes ikke trenger å være en livslangdom, men snarere en mulighet til å gjenoppdage og styrke kroppen din gjennom naturens egne skatter. Har du noensinne undret deg over om det finnes mer enn de konvensjonelle metodene der ute? Hva om nøkkelen til å låse opp mer energi og indre ro ikke bare ligger i en pille, men i de eldgamle kunnskapene som naturen har gitt oss? Dette er spørsmål vi ofte stiller oss selv når vi føler oss begrenset, og det er nettopp disse spørsmålene som har drevet mange til å søke alternative løsninger, og som har ført oss til en fascinerende verden av naturlige metoder for diabetesbehandling. Etter 50-årene endrer kroppen seg. Hormonelle skift, et noe redusert stoffskifte, og potensielt lengre perioder med stress,
kan alle spille en rolle i hvordan kroppen vår håndterer blodsukkeret. Dette betyr ikke at vi må akseptere en gradvis nedgang i helse og vitalitet. Tvert imot, det kan være et perfekt tidspunkt å bevisst investere i din egen velvære, og utforske hvordan naturlige strategier kan være spesielt effektive for å støtte kroppen din i denne overgangsfasen. Tenk deg å ha mer overskudd til å nyte barnebarna, mer energi til å drive med hobbyene dine, eller til og med motet til å starte en ny, givende karriere eller virksomhet. En stabil og sunn kropp er grunnlaget for all suksess, både personlig og økonomisk. Når du føler deg sterk og vital, er du bedre rustet til å gripe muligheter, til å ta smarte beslutninger, og til å nyte fruktene av ditt arbeid. Dette handler om mer enn bare å unngå komplikasjoner, det handler om å aktivt skape et liv som er rikt på opplevelser og frihet. Vi skal utforske hvordan du kan styrke kroppen din innenfra, ved å benytte deg av de elementene naturen tilbyr, elementer som har blitt brukt og studert i århundrer. Det er en reise som lover ikke bare å forbedre dine helseindikatorer, men også å revitalisere din generelle livskvalitet, og gi deg verktøyene du trenger for å møte fremtiden med optimisme og styrke. Denne filmen er din introduksjon til en verden der naturlig helse og et rikt liv går hånd i hånd, hvor du får makten tilbake til å forme din egen velvære. Vi vil vekke din nysgjerrighet, utfordre dine antakelser, og inspirere deg til å ta de første, transformete skrittene mot en sunnere, lykkeligere og mer velstående fremtid. Denne reisen handler om å gjenoppdage vitaliteten, om å omfavne naturens gaver, om å leve et liv uten de begrensningene som diabetes ofte pålegger oss. La oss sammen åpne døren til et kapittel preget av helse, energi og uendelige muligheter. Vi skal vise deg hvordan du kan finne en balanse som føles riktig for deg, en balanse som lar deg nyte livets sødme uten frykt, og med vissheten om at du tar vare på deg selv på den aller beste måten. Dette er en invitasjon til å se på din diabetesbehandling med nye øyne, et blikk som er rettet mot naturens grenseløse potensial og din egen iboende styrke. I denne delen av vår utforskning vil vi dykke ned i de grunnleggende, men likevel utrolig effektive, naturlige strategiene som kan være din beste allierte i kampen for å balansere blodsukkernivåene dine. For mange av oss som har levd med diabetes en stund, kan ordet kosthold noen ganger fremkalle en følelse av begrensning, en liste over ting vi ikke kan spise. Men la oss snu på flisa. Hva om vi heller fokuserer på hva vi kan og bør inkludere? Vi snakker ikke om strenge, uholdbare dietter, men om bevisste, næringsrike valg som gir kroppen det den trenger for å fungere optimalt. Tenk på det som å gi drivstoff av høy kvalitet til et finjustert maskineri. Spesifikke typer hele matvarer, som er rike på fiber og har en lav glykemisk indeks, kan være fantastiske. Dette betyr mat som frigjør sukker langsomt og jevnt i blodet, og dermed unngår de brå stigningene og fallene som kan være så utfordrende for diabetikere. Grønnsaker med sine fantastiske farger og næringsstoffer, fullkorn som gir metthet og jevn energi, og sunne fettstoffer fra kilder som avokado og nøtter. Disse er ikke bare bra for deg, de er selve grunnlaget for et levende, energisk liv. Og når du føler deg energisk, hva skjer da? Du får mer overskudd til å engasjere deg i livet, til å ta fatt på nye prosjekter, til å lære nye ferdigheter. Kanskje du har en drøm om å starte et lite sideprosjekt, et nettbasert firma, eller bare ha mer energi til å nyte fritiden og de mulighetene som dukker opp. En kropp som er i balanse, med stabile blodsukkernivåer, er en kropp som er klar for handling. Din økonomiske fremtid kan også blomstre når du har den helsen og energien som trengs for å forfølge dine mål med lidenskap og utholdenhet. Bevegelse er en annen hjørnestein. Trening kan høres avskrekkende ut, men vi snakker om en mild, men jevn, fysisk aktivitet. En rask spasertur i frisk luft hver dag, litt lett hagearbeid, eller kanskje et rolig svømmebasseng. Poenget er å få kroppen i gang, å stimulere sirkulasjonen og hjelpe cellene til å bli mer følsomme for insulin. Hver bevegelse du gjør, hver dråpe svette, bidrar til å styrke din helse og åpne opp for mer velvære. Denne økte fysiske kapasiteten kan oversettes direkte til en større evne til å håndtere livets krav, både profesjonelt og personlig. Forestill deg å være i stand til å jobbe lengre timer med økt fokus, eller å ha energien til å nettverke og bygge relasjoner som kan føre til nye økonomiske muligheter. Det er en positiv syklus. Bedre helse gir bedre livskvalitet, som igjen gir større potensial for suksess. Ikke glem kraften i stressmestring. Kronisk stress kan være en snikende fiende, som påvirker blodsukkernivåene negativt og tapper deg for energi. Teknikker som dyp pusting, meditasjon, eller rett og slett å sette av tid til aktiviteter du elsker, kan gjøre en verden av forskjell.
Når du er roligere og mer balansert, kan du tenke klarere og ta bedre beslutninger, både når det gjelder helse og økonomi. En roligere sinnstilstand kan frigjøre kreativiteten din og gi deg den mentale klarheten som trengs for å identifisere og gripe lukrative muligheter. Den indre freden som kommer av effektiv stressmestring er uvurderlig, og den kan være en katalysator for positiv endring på alle områder av livet ditt. Disse grunnleggende strategiene, et næringsrikt kosthold, jevnlig bevegelse og effektiv stressmestring, er ikke bare verktøy for diabetesbehandling. De er byggesteinene for et liv i overflod. De gir deg den energien, den mentale klarheten og den fysiske styrken som trengs for å navigere i en kompleks verden, for å trives, og for å realisere ditt fulle potensial, både i din personlige velvære og i dine økonomiske bestrebelser. Ved å implementere disse enkle, men kraftfulle, naturlige strategiene, legger du grunnlaget for en fremtid som er rik på helse, glede og muligheter. Hvilken av disse områdene føles mest inspirerende for deg å ta tak i først? Hvilken liten endring kan du gjøre allerede i dag for å sette denne positive spiralen i gang? Ved å fokusere på disse fundamentale aspektene av ditt velvære, åpner du ikke bare døren til bedre blodsukkerkontroll, men til en mer dynamisk og vellykket livsførsel. Når vi utforsker de naturlige veiene for å støtte diabetesbehandlingen, kommer vi uunngåelig til et fascinerende område, kraften i naturlige kosttilskudd. Dette er ikke en erstatning for et sunt kosthold og livsstil, men et supplement, en måte å gi kroppen en ekstra hjelpende hånd der den trenger det mest. Tenk på det som å gi dronningmusen litt ekstra næring for å produsere den fineste honningen. Det finnes en rekke naturlige forbindelser som har blitt brukt i århundrer, og som moderne forskning nå begynner å bekrefte potensialet for. La oss se på noen av disse, og forestille oss hvordan de kan passe inn i din egen helsereise. Kanel er et fantastisk eksempel. Dette krydderet, som vi ofte forbinder med bakverk og varme drikker, har vist seg i studier å ha en positiv effekt på blodsukkerkontrollen ved å etterligne insulinets virkning og forbedre cellenes respons på insulin. Bare en liten teskje om dagen kan gjøre en forskjell. Hvordan kan du enkelt integrere mer kanel i kostholdet ditt? Kanskje drysse det over yoghurten din, blande det i kaffen, eller bruke det i matlagingen. Denne enkle vanen kan åpne for mer stabilitet i blodsukkernivåene, og dermed gi deg mer jevn energi gjennom dagen. Tenk deg hvor mye mer du kan oppnå, hvor mange flere prosjekter du kan starte, når du føler deg mer energisk og mindre utsatt for de plutselige energidippene som diabetes noen ganger medfører. Berberin er et annet spennende stoff, utvunnet fra røttene og barken til visse planter. Det har vist seg å være svært effektivt for å senke blodsukkernivåene, ofte med en virkning som kan sammenlignes med noen av de mest brukte diabetesmedisinene, men med en naturlig profil. Berberin kan bidra til å redusere leverens glukoseproduksjon og forbedre insulinfølsomheten. Tenk deg fordelene ved å ha et naturlig verktøy som aktivt jobber for å regulere blodsukkeret ditt, noe som kan gi deg en følelse av trygghet og kontroll. En slik stabilitet kan være avgjørende for å opprettholde vitaliteten og evnen til å fokusere på dine ambisjoner, enten de er knyttet til personlig vekst, eller til å bygge en mer robust økonomisk fremtid. Bukkehornkløver er en urt som tradisjonelt har vært brukt for en rekke helseformål, inkludert å hjelpe til med blodsukkerkontroll. Frøene inneholder fiber og kjemiske forbindelser som kan bidra til å redusere absorpsjonen av karbohydrater og forbedre insulinfølsomheten. Denne urten kan inntas som et kosttilskudd, eller til og med som en del av et tebrygg. For mange kan det å legge til en slik urt i rutinen gi en følelse av å aktivt styrke kroppen sin på en målrettet måte, noe som kan bidra til en større følelse av velvære og kontroll. Alfa-metanolsyre, ALA, er en kraftig antioksidant som finnes naturlig i kroppen og i visse matvarer. ALA har vist seg å forbedre insulinfølsomheten og kan bidra til å redusere nervesmerter, en vanlig komplikasjon av diabetes. Som et kosttilskudd kan ALA være et verdifullt verktøy for å støtte nervesystemet og forbedre cellenes evne til å ta opp glukose. Tenk deg hvordan et sunt nervesystem kan påvirke din generelle livskvalitet, din evne til å nyte fysiske aktiviteter og din generelle energi. Krom er et mineral som spiller en viktig rolle i karbohydrat- og fettstoffskiftet. Det antas å forsterke virkningen av insulin, og dermed hjelpe til med å regulere blodsukkeret. Mange med diabetes kan ha lave nivåer av krom, noe som gjør et tilskudd spesielt gunstig. For de som søker en mer komplett tilnærming til helsen, kan et mineral som krom være den manglende brikken i puslespillet. Bitter melon, som navnet antyder, er en frukt med en karakteristisk bitter smak, men den er rik på forbindelser som har vist seg å ha en betydelig effekt på blodsukkernivåene.
Den inneholder stoffer som virker likt insulin og kan forbedre cellenes opptak av glukose. Bitter melon er tilgjengelig som et kosttilskudd, og for de som er villige til å omfavne dens unike smak, kan den være en kraftfull naturlig støtte. Når vi ser på disse ulike naturlige tilskuddene, er det viktig å huske at de fungerer best som en del av en helhetlig tilnærming. De er ikke mirakelkurer, men snarere verktøy som kan forsterke effekten av et sunt kosthold, regelmessig mosjon og god stressmestring. Ved å intelligent innlemme disse naturlige elementene i din rutine, kan du styrke kroppen din på måter som gir deg mer energi, klarhet og kontroll. Denne økte vitaliteten kan igjen frigjøre ditt potensial til å forfølge nye muligheter, til å ta risikoer i karrieren, eller til å investere i fremtidige prosjekter som kan føre til økonomisk velstand. Dine helsemål og dine økonomiske ambisjoner er uløselig knyttet sammen. En sterk helse er det beste fundamentet for suksess på alle plan. Hvilke av disse naturlige støttespillerne vekker din interesse mest? Har du noen personlige erfaringer med noen av dem som du ønsker å dele for å inspirere andre i vårt voksende fellesskap? Din innsikt er verdifull og kan være lyset som viser veien for andre. Utover de spesifikke strategiene for blodsukkerkontroll, enten det gjelder kosthold, bevegelse eller kosttilskudd, er det avgjørende å forstå at sann helse er en helhetlig affære. Kroppen er et utrolig komplekst, sammenkoblet system, hvor hver komponent påvirker de andre. Å fokusere kun på et enkelt aspekt er som å prøve å reparere en bil ved kun å skifte olje. Det kan hjelpe litt, men det løser ikke alle problemene. For oss som har passert 50, blir viktigheten av helhetlig velvære bare mer markant. La oss snakke om søvn. Kvalitetssøvn er ikke bare en luksus. Det er en absolutt nødvendighet for kroppens reparasjonsprosesser, hormonbalanse og kognitiv funksjon. Når du sover dårlig, påvirkes alt fra din evne til å håndtere stress til din glukosetoleranse. Å prioritere god søvnhygiene, et mørkt, kjølig rom, faste leggetider, og unngå skjermer før sengetid kan ha en dyptgripende effekt på din generelle helse. Og tenk deg den effekten bedre søvn har på din produktivitet. En uthvilt hjerne er en hjerne som er klar til å takle utfordringer, til å være kreativ, og til å ta kalkulerte risikoer som kan føre til økonomisk vekst. Følelsesmessig motstandskraft er en annen kritisk komponent. Livet, spesielt i voksen alder, byr på sine oppturer og nedturer. Å utvikle evnen til å håndtere motgang, til å tilpasse seg endringer, og til å opprettholde en positiv holdning, er ikke bare viktig for mental velvære, men også for fysisk helse. Stress, som vi har nevnt, kan ha en direkte negativ innvirkning på diabetes. Ved å dyrke emosjonell motstandskraft gjennom teknikker som mindfulness, takknemlighetspraksis eller terapi, kan vi bedre navigere livets stormer uten at det går ut over helsen vår. En sterk emosjonell grunnmur gir deg også tryggheten som trengs for å satse på nye muligheter, for å tåle de uunngåelige tilbakeslagene som kan oppstå i forretningsverdenen, og for å holde fokus på dine langsiktige mål. Tenk på helsen til tarmen din, den andre hjernen. Et sunt mikrobiom er koblet til alt fra fordøyelse og immunforsvar til mental helse og til og med vektregulering. Å støtte tarmen din med probiotika, prebiotika og et fiberrikt kosthold kan ha vidtrekkende positive effekter på din generelle velvære. Når fordøyelsen fungerer optimalt, og kroppen din absorberer næringsstoffer effektivt, gir det deg mer energi og en generell følelse av velvære. Denne styrken og stabiliteten kan oversettes til en økt evne til å prestere på et høyt nivå, noe som er verdifullt i alle aspekter av livet, inkludert karriere og økonomi. Til slutt, la oss ikke undervurdere kraften i et støttende fellesskap. Å dele sine erfaringer, sine utfordringer og sine seire med andre som forstår, kan være utrolig styrkende. Dette kan være familie, venner eller dedikerte støttegrupper. Å føle seg sett og hørt, og vite at du ikke er alene, kan gi deg den motivasjon du trenger for å fortsette på veien mot bedre helse. Et sterkt sosialt nettverk bidrar også til følelsesmessig velvære og kan åpne dører til nye kontakter og muligheter, både personlig og profesjonelt. Når du er omgitt av støttende mennesker, blir du inspirert til å vokse, til å nå nye høyder og til å realisere dine drømmer. En kropp som er i balanse med god søvn, sterk emosjonell motstandskraft, en sunn tarm og et støttende fellesskap er ikke bare en kropp fri for sykdom. Det er en kropp som er en plattform for suksess. Det er en kropp som gir deg energien, klarheten og motet til å ta de skrittene som trengs for å skape et liv fylt med formål, glede og økonomisk velstand. Ved å omfavne denne helhetlige tilnærmingen, investerer du ikke bare i din diabetesbehandling, men i din generelle livskvalitet og din evne til å skape en rik og meningsfull fremtid.
Hvilke av disse helhetlige aspektene føler du deg mest kalt til å forbedre i ditt eget liv? Hvilket lite skritt kan du ta i dag for å styrke din helhetlige velvære og dermed ditt potensiale for suksess? Husk, hver enkelt handling du tar for å forbedre din helse, er en direkte investering i din fremtid, en fremtid fylt med mulighet og overskudd. I denne avgjørende fasen av vår reise, lar vi oss inspirere av de utallige historiene om transformasjon. Selv om vi ikke kan dele individuelle navn av personvernhensyn, er det utrolig mange mennesker, spesielt over 50, som har opplevd en bemerkelsesverdig forvandling ved å omfavne naturlige metoder for diabetesbehandling. Forestill deg en kvinne, la oss kalle henne Anne, som i mange år levde med konstant bekymring for blodsukkernivåene sine. Hun følte seg ofte utmattet, begrenset i sine sosiale aktiviteter, og var redd for fremtidige komplikasjoner. Etter å ha snublet over informasjon om naturlige strategier, som de vi har diskutert, bestemte hun seg for å ta et skritt. Hun begynte med små, men konsekvente endringer, å legge til mer fiber i kostholdet, inkludere en daglig morgentur, og introdusere visse urter som berberin og kanel i sin daglige rutine. Etter bare noen måneder begynte hun å merke en merkbar forskjell. Energien hennes økte dramatisk, og behovet for hyppige blodsukkermålinger ble mindre presserende, da verdiene hennes stabiliserte seg på et nivå hun ikke hadde sett på årevis. Det mest inspirerende var imidlertid ikke bare de fysiske forbedringene. Anne følte en ny gnist i livet sitt. Hun gjenopptok en gammel hobby hun hadde lagt bort, begynte å delta aktivt i lokalsamfunnet, og fant til og med motet til å tilby sine tjenester som konsulent innenfor sitt fagfelt, noe som førte til en ny, givende inntektskilde. Hennes historie er et vitnesbyrd om at en ny start er mulig, uavhengig av alder. Tenk deg en mann, Kjell, som slet med den mentale belastningen av å håndtere diabetes. Han følte seg ofte isolert og misforstått. Ved å bli en del av et online-fellesskap som fokuserte på naturlig helse og diabetes, fant han et nettverk av likesinnede som delte hans utfordringer og hans håp. Han lærte verdifulle teknikker for stressmestring, som dyp pusting og mindfulness, som hjalp ham å finne en indre ro han ikke trodde var mulig. Denne følelsesmessige stabiliteten frigjorde mental kapasitet som han tidligere hadde brukt på bekymring. Plutselig hadde han energi til å se på sine egne økonomiske interesser med et nytt perspektiv. Han begynte å utforske mulighetene for å investere i aksjemarkedet, og med sin fornyede klarhet og disiplin, opplevde han en bemerkelsesverdig suksess. Hans historie understreker at en sunn kropp og et sunt sinn er det beste fundamentet for finansiell vekst. Disse historiene, og mange flere som dem, viser at å ta kontroll over diabetes gjennom naturlige metoder ikke bare handler om å forbedre helsen, men om å frigjøre sitt fulle potensial. Når du føler deg sterk og vital, er du bedre rustet til å møte livets utfordringer og gripe de mulighetene som dukker opp. Dette gjelder ikke bare personlig velvære, men også økonomisk frihet og suksess. Ved å fokusere på din egen helse, investerer du i din evne til å lykkes på alle plan. Vi ønsker å oppmuntre deg til å ta dine egne, personlige steg fremover. Hva er en liten ting du føler deg inspirert til å implementere i livet ditt i dag, som et skritt mot å naturlig støtte din diabetesbehandling og låse opp mer vitalitet? Kanskje det er å legge til en ekstra porsjon grønnsaker til middagen, ta en 15 minutters spasertur, eller prøve en enkel pusteøvelse. Del din forpliktelse i kommentarfeltet nedenfor. Din beslutning kan inspirere andre, og din innsikt kan være en uvurderlig ressurs for vårt voksende fellesskap. Vi bygger noe spesielt her, et sted for støtte, kunnskap og felles vekst. Ved å engasjere deg, bidrar du til å skape et miljø der alle kan trives og nå sitt fulle potensial. Husk, det første, lille steget er ofte det viktigste. Din reise mot et sunnere, mer energisk og potensielt mer velstående liv starter akkurat nå. Hvilken handling vil du ta for å sette denne positive utviklingen i gang? Din helse er din største rikdom, og ved å investere i den, åpner du døren til en fremtid fylt med muligheter. Når vi ser fremover, er det viktig å oppsummere den utrolige reisen vi har vært på sammen. Vi har avdekket naturens dype visdom og dens evne til å transformere vår tilnærming til diabetes, spesielt i de viktige årene etter fylte 50. Vi har sett at naturlige metoder ikke bare handler om å håndtere en tilstand, men om å aktivt bygge en robust helse, en vitalitet som gjennomsyrer alle aspekter av livet. Ved å omfavne et næringsrikt kosthold, jevnlig, men tilpasset, fysisk aktivitet, og effektive strategier for stressmestring, legger vi et fundament som er både sterkt og bærekraftig. Vi har dykket ned i kraften av naturlige kosttilskudd, som kan gi kroppen den ekstra støtten den trenger,
og utforsket hvordan de kan fungere i synergi med livsstilsendringer for å oppnå optimal balanse. Mer enn det, vi har forstått at sann velvære er en helhetlig affære. Kvalitetssøvn, emosjonell motstandskraft, et sunt fordøyelsessystem og et støttende fellesskap er alle essensielle brikker i puslespillet. Når alle disse elementene er på plass, oppstår en bemerkelsesverdig synergi. Din helse blir ikke lenger en byrde, men en kilde til styrke, et springbrett for suksess. Tenk på den energien du vil frigjøre. Tenk på den mentale klarheten du vil oppnå. Denne fornyede vitaliteten gir deg ikke bare muligheten til å nyte livet fullt ut og være til stede for dine kjære, forfølge hobbyer, oppleve mer glede, men den åpner også dørene for enestående muligheter innenfor karriere og økonomi. Når kroppen din fungerer optimalt, er du i en posisjon til å ta smartere beslutninger, til å være mer produktiv og til å utnytte de sjansene som dukker opp. Din forbedrede helse er din største ressurs, din mest verdifulle investering. Forestill deg en fremtid der du ikke bare lever et liv fritt fra de begrensningene diabetes ofte medfører, men et liv som er rik på overskudd, opplevelser og velstand. En fremtid der du føler deg i stand til å ta fatt på enhver utfordring, og til å realisere dine dypeste drømmer. Denne fremtiden er ikke en fjern utopi, den er innen rekkevidde. Ved å dedikere tid og oppmerksomhet til din naturlige helse, har du ikke bare fått kunnskap, du har åpnet døren til en mer levende, rikere og mer velstående fremtid. En fremtid der din helse er selve motoren for dine suksesser, både personlig og økonomisk. Du har tatt et kraftfullt steg mot å forme din egen skjebne, en skjebne preget av vitalitet, glede og varig velstand. Spørsmålet er ikke lenger hva om, men når. Hvilken utrolig transformasjon er du klar til å manifestere i livet ditt, med din fornyede helse som fundament? Hva slags overskudd og muligheter venter på deg, klar til å bli omfavnet? Din reise mot et rikere liv, både i helse og i velstand, har bare så vidt begynt. Ved å ta det neste steget, ved å fortsette å investere i din naturlige velvære, sikrer du ikke bare en bedre nåtid, men en fremtid som er ubegrenset i sitt potensial. Gå fremover med tillit, vitende om at du har verktøyene, kunnskapen og den indre styrken til å skape et liv fylt med glede, mening og uendelige muligheter. Din beste tid er nå. Når vi ser på de mer avanserte, men likevel lett tilgjengelige, aspektene ved å optimalisere kroppens respons på blodsukker, er det avgjørende å utforske de subtile, men kraftfulle mekanismene som spiller inn. En slik dybde ligger i de fytokjemikaliene vi finner i enkelte grønnsaker og frukter, stoffer som ofte overses i det daglige kostholdet. For eksempel, flavonoider, spesielt de som finnes i bær som blåbær og akkei, samt mørk sjokolade i moderat mengder, har vist seg å forbedre insulinfølsomheten og redusere oksidativt stress, en viktig faktor i diabetesrelaterte komplikasjoner. Disse bioaktive forbindelsene arbeider ikke direkte på blodsukkernivået i samme forstand som enkelte tilskudd, men de styrker cellenes overordnede helse og motstandskraft, noe som indirekte fører til en mer stabil metabolsk funksjon. Tenk på hvordan et sterkt fundament støtter et vakkert hus. Disse fytokjemikaliene styrker cellenes fundament, slik at de kan utføre sine oppgaver mer effektivt. Videre, når vi snakker om å opprettholde energinivåer som støtter ambisiøse mål, er det viktig å se på måten kroppen vår absorberer og frigjør energi fra maten vi spiser. Dette innebærer ikke bare karbohydrater, men også samspillet mellom protein, fett og fiber. Et måltid som består av en balansert kombinasjon av disse elementene, for eksempel en salat med grillet kylling, avokado og en vinaigrett med olivenolje, vil frigjøre energi over en lengre periode sammenlignet med et måltid som primært består av raske karbohydrater. Dette jevne energifrigjøringen er nøkkelen til å unngå de plutselige svingningene som kan føre til tretthet og redusert konsentrasjon, noe som direkte påvirker evnen din til å være produktiv og gripende. For å konkretisere dette, forestill deg 2 scenarioer. I det første scenariet spiser du en bolle uten fiber eller protein, og føler deg energisk i en time, etterfulgt av en kraftig nedgang. I det andre scenariet spiser du et balansert måltid, opplever jevn, stabil energi gjennom hele ettermiddagen, noe som gir deg kapasitet til å fullføre et viktig prosjekt eller ta en avgjørende forretningssamtale med fullt fokus. Denne fysiologiske forskjellen er direkte knyttet til din evne til å utnytte muligheter. Et annet lag av kompleksitet ligger i effekten av visse krydder utover kanel, som vi har nevnt tidligere. Gurkemeie, for eksempel, med sitt aktive stoff kurkumin, har kraftige antiinflammatoriske egenskaper. Kronisk inflammasjon er en underliggende faktor i mange alvorlige sykdommer, inkludert type 2 diabetes.
Ved å redusere inflammasjon i kroppen, kan gurkemeie bidra til å forbedre cellenes respons på insulin og beskytte mot skader på blodårene. Dette betyr ikke bare bedre blodsukkerkontroll, men også en mer robust helse som støtter langvarig velvære og en høy livskvalitet. Tenk deg hvordan en redusert følelse av stivhet og smerte, som ofte følger med inflammasjon, kan gi deg mer fysisk frihet til å engasjere deg i aktiviteter som gir deg glede, og som potensielt kan åpne for nye nettverk og muligheter. Dessuten, når vi diskuterer effekten av visse fettsyrer, er det viktig å skille mellom de forskjellige typene. Mens mettet fett fra animalske kilder kan ha en annen effekt enn umettet fett fra planter, spiller også omega-3 fettsyrer en spesielt viktig rolle. Disse finnes rikelig i fet fisk som laks og makrell, samt i linfrø og valnøtter. Omega-3 fettsyrer er kjent for sine kardiovaskulære fordeler, men de har også vist seg å forbedre insulinfølsomheten og bidra til å redusere betennelse i kroppen. Dette helhetlige perspektivet på ernæring, som ser på samspillet mellom ulike næringsstoffer og deres dypere virkning på kroppens systemer, gir en mer nyansert og effektiv tilnærming til diabetesbehandling. Ved å integrere disse mer avanserte, men fullt ut oppnåelige, strategiene i din daglige rutine, styrker du ikke bare din evne til å regulere blodsukkeret, men du bygger også et sterkere, mer motstandsdyktig system som er bedre rustet til å takle livets utfordringer og dra nytte av dets muligheter. Dette handler om å arbeide med kroppen din, ikke mot den, og utnytte naturens fulle potensial for å skape et liv med både helse og overskudd. Et stadig viktigere aspekt innen optimalisering av metabolsk helse, spesielt for de som ønsker en dypere forståelse etter fylte 50, er den rolle som mikrofloraen i tarmen spiller. Denne komplekse samlingen av milliarder av mikroorganismer er ikke bare ansvarlig for fordøyelsen. Den har en bemerkelsesverdig innflytelse på kroppens inflammatoriske respons, immunfunksjon og til og med nevrologisk velvære. Tenk på tarmen som et komplekst økosystem. Når dette økosystemet er i ubalanse, ofte på grunn av kosthold som mangler tilstrekkelig fiber eller inneholder for mye prosessert mat, kan det føre til en tilstand kjent som lekk tarm. Dette innebærer at barrieren mellom tarmen og blodbanen svekkes, slik at uønskede stoffer kan lekke ut i systemet og utløse en inflammatorisk kaskade. Denne kroniske, lavgradige inflammasjonen kan igjen forstyrre hormonell balanse og redusere cellenes følsomhet for insulin. Dermed kan tiltak som styrker tarmhelsen, som inntak av fermenterte matvarer som surkål og kefir, eller bruk av spesifikke probiotiske stammer som er vitenskapelig dokumentert for deres gunstige effekter, ha en direkte positiv innvirkning på blodsukkerreguleringen. Ved å aktivt pleie tarmens mikroflora, kultiverer du et indre miljø som er mer motstandsdyktig mot de metabolske utfordringene som ofte følger med aldring. Dette er en investering som gir utbytte i form av økt energi, forbedret mental klarhet og en generell følelse av velvære som kan oversettes direkte til økt kapasitet for personlige og profesjonelle sysler. Videre, utover den direkte påvirkningen på blodsukkerregulering, er effekten av naturlige strategier på søvnkvalitet en kritisk, om en ofte oversett, faktor. Mange av oss opplever at søvnen endrer seg med alderen, noe som kan forsterke effekten av diabetes på energinivåene. Imidlertid kan visse naturlige tilnærminger bidra til å regulere søvnsyklusen på en mer effektiv måte. Tenk deg for eksempel effekten av magnesiumtilskudd. Magnesium er involvert i hundrevis av kroppsfunksjoner, inkludert reguleringen av nevrotransmittere som påvirker søvn. Spesielt magnesiumglysat er kjent for sin høye biotilgjengelighet og beroligende effekt. Ved å sikre tilstrekkelige nivåer av dette mineralet, kan man oppleve dypere, mer restituerende søvn. En annen viktig faktor er adaptogener, plantebaserte stoffer som hjelper kroppen med å tilpasse seg stress. Urter som ashwagandha og rhodiola rosea har vist seg å kunne forbedre søvnkvaliteten ved å redusere stresshormonet kortisol. Når du er mer uthvilt, er du ikke bare bedre i stand til å takle dagens utfordringer, men du er også mer robust mot de metabolske påkjenningene som kronisk stress kan påføre. Forestill deg morgenen etter en god natts søvn. Du føler deg opplagt, klar i hodet, og klar til å ta fatt på dagen med fornyet energi. Dette er den typen forbedring som kan ha en betydelig innvirkning på din evne til å være produktiv, kreativ og til å ta strategiske beslutninger, noe som er avgjørende for suksess i ethvert felt, inkludert din personlige økonomi. En annen, mer nyansert, tilnærming til å forbedre kroppens respons på blodsukker handler om hvordan vi samhandler med miljøet vårt, spesielt når det gjelder eksponering for lys. Dagslys er ikke bare viktig for vår mentale velvære, det spiller en avgjørende rolle i å regulere kroppens indre klokke, også kjent som den cirkadiske rytmen.
Denne rytmen påvirker alt fra søvnvåkne sykluser til frigjøring av hormoner som påvirker blodsukkernivået. For eksempel kan eksponering for naturlig lys om morgenen bidra til å sette kroppens klokke og forbedre insulinfølsomheten senere på dagen. Omvendt kan overdreven eksponering for kunstig lys, spesielt blått lys fra skjermer om kvelden, forstyrre denne rytmen og negativt påvirke søvnkvaliteten, noe som vi har sett, har ringvirkninger for blodsukkerreguleringen. Dermed kan bevisste valg om eksponering for lys som å tilbringe tid utendørs i dagslys, og å redusere skjermbruk før sengetid være en enkel, men effektiv, strategi for å støtte din metabolske helse. Tenk deg hvordan en liten justering i din daglige rutine, som å ta en kveldstur uten skjermbruk, kan bidra til en dypere søvn og mer stabil energi dagen etter. Denne forbedrede energien og fokus kan være den avgjørende faktoren som gjør at du kan fullføre et viktig prosjekt, nettverke effektivt, eller ta en kalkulert investeringsbeslutning. Dermed er det å forstå og utnytte kraften i naturlig lys ikke bare et spørsmål om generell helse, men en strategisk fordel for å maksimere din daglige kapasitet og ditt langsiktige potensial. En annen kritisk dimensjon i kroppens fysiologi som påvirker diabetes og energinivå, og som kanskje ikke umiddelbart tenkes på, er kroppens respons på ulike typer fysisk aktivitet, spesielt det som kalles høyintensitetsintervalltrening, HIIT, eller mer generelt, dynamiske, korte anstrengelser. Mens jevn, moderat aktivitet er gullstandarden for mange, kan korte, intense perioder med aktivitet som en rask spurt, et par raske sett med trappegåing, eller en intens økt med hagearbeid etterfulgt av hvile faktisk forbedre insulinfølsomheten på en dypere måte, og gjøre cellene mer mottakelige for glukose i timene og dagene som følger. Dette skyldes at disse intensive anstrengelsene skaper et midlertidig energibehov i musklene som tvinger dem til å bli mer effektive i sin bruk av glukose, en slags akklimatisering til bedre energihåndtering. Forestill deg din egen kropp som en dyktig idrettsutøver som forbereder seg til en viktig konkurranse. Korte, intensive økter bygger styrke og utholdenhet på en måte som jevn, langvarig trening alene ikke kan oppnå. Denne typen aktivitet, når den integreres klokt, kan revitalisere energinivåene dramatisk, slik at du føler deg mer oppkvikket og mindre utsatt for den trettheten som ofte følger med diabetes. Konsekvensen av dette er ikke bare en følelse av økt fysisk kapasitet, men også en forbedret mental skarphet. Når kroppen er effektiv i sin energifrigjøring, blir hjernen også bedre tilført oksygen og næringsstoffer, noe som muliggjør klarere tankeprosesser, raskere problemløsningsevne og en forsterket evne til å ta strategiske, velinformerte beslutninger, ferdigheter som er uvurderlige for å navigere i både personlige og finansielle utfordringer. Byggende på dette, bør vi også vurdere den ofte undervurderte effekten av visse typer matteksturer og hvordan de påvirker fordøyelsen og den påfølgende glukoseabsorpsjonen. For eksempel, matvarer med en grovere, mer tyggbar tekstur, som for eksempel fullkornspasta kokt al dente, eller knasende grønnsaker som brokkoli og gulrøtter, krever mer tygging og en lengre fordøyelsesprosess. Dette betyr at sukkeret frigjøres langsommere inn i blodstrømmen, noe som igjen fører til en mer gradvis og jevn stigning i blodsukkernivået. Motsatt vil matvarer som er pureete eller finmoste, som babymat eller enkelte typer supper, ofte føre til en raskere absorpsjon og dermed en bråere blodsukkerrespons. Dette er mer enn bare en detalj. Det er et konkret, praktisk verktøy for å finjustere din metabolske respons. Tenk deg muligheten til å påvirke energinivået ditt og din mentale kapasitet gjennom valg av tekstur på maten du spiser. Ved å prioritere matvarer som krever litt mer innsats å fordøye, kan du opprettholde jevnere energinivå gjennom dagen, noe som er avgjørende for å opprettholde fokus under viktige møter, utføre kompliserte oppgaver, eller rett og slett ha overskudd til å nyte sosiale sammenkomster som kan føre til nye, verdifulle kontakter. Dermed er valget av mattekstur ikke bare et spørsmål om preferanse, men en strategisk beslutning som kan påvirke din generelle produktivitet og din evne til å utnytte dine omgivelser. Videre, et aspekt som er dypt relevant for den som ønsker å optimalisere sin helse og sitt livsutbytte, er den innvirkningen som spesifikke former for hydrering har utover ren væsketilførsel. Mens vann er essensielt, kan visse andre drikker, konsumert strategisk, tilby tilleggsfordeler. Se for deg, for eksempel, effekten av å drikke en kopp urtete, som kamille eller peppermynte, uten tilsatt sukker, før et måltid. Disse urteteene kan ikke bare ha en beroligende effekt, som bidrar til redusert stressrespons, men de kan også stimulere fordøyelsessystemet på en mild måte. Dette kan bidra til en mer effektiv nedbrytning av maten og en langsommere frigjøring av glukose. Dessuten, visse typer grønn te, spesielt de som er rike på epigallocatechin gallate,
EGCG, har vist seg å kunne forbedre insulinfølsomheten og akselerere fettforbrenningen. Tenk deg en enkel vane, som har erstattet et glass sukkerholdig drikke med en kopp grønn te, og hvilken positiv innvirkning dette kan ha over tid, ikke bare på blodsukkeret ditt, men også på din generelle helse og energinivå. Dette forbedrede energinivået og den økte metabolske effektiviteten kan oversettes direkte til en større kapasitet for å håndtere krevende prosjekter, ta dristigere skritt i din karriere, og til syvende og sist, bygge en mer solid økonomisk fremtid. Ved å bevisst velge din hydrering, investerer du ikke bare i din umiddelbare velvære, men også i din langsiktige kapasitet til suksess. Videre, når vi utforsker de finere nyansene av kroppens metabolske prosesser, er det fascinerende å se på hvordan spesifikke metoder for matlaging kan påvirke den glukosefrigjøringen vi opplever. Å steke eller bake grønnsaker, for eksempel, kan bryte ned noen av de komplekse karbohydratene og gjøre dem lettere tilgjengelige for raskere absorpsjon, noe som resulterer i en noe raskere blodsukkerstigning sammenlignet med rå eller lett dampede alternativer. Omvendt kan steking ved høye temperaturer, slik som i en wok, noen ganger bevare mer av strukturen og dermed sinke frigjøringen av sukker. Dette betyr ikke at en tilberedningsmetode er iboende bedre enn en annen, men at bevissthet rundt disse forskjellene kan gi oss et ekstra verktøy for å styre vår egen respons. Tenk deg din egen kulinariske praksis. Hva om du bevisst velger å dampe brokkolien din i stedet for å bake den for å oppnå en jevnere energifrigjøring gjennom ettermiddagen, noe som gir deg kapasitet til å takle komplekse oppgaver uten den plutselige trettheten? Denne raffinerte tilnærmingen til matlaging er ikke bare et spørsmål om smak, men en strategisk anvendelse av fysiologiske prinsipper for å maksimere din daglige ytelse. Et annet, dypere lag av forståelse ligger i hvordan visse naturlige søtningsmidler, utover de mest kjente, påvirker kroppens system. Selv om stevia og munkefrukt ofte nevnes, finnes det andre, mindre utbredte, men likevel potente, alternativer. Ta for eksempel inulin, en type fiber som finnes naturlig i blant annet jordskokk og sikorirot. Selv om det ikke er et direkte søtningsmiddel i tradisjonell forstand, gir det mye sødme og fungerer primært som et prebiotikum, som nærer de gunstige bakteriene i tarmen. Ved å forbedre tarmhelsen, som vi har sett, kan dette ha en indirekte, men betydelig positiv effekt på blodsukkerreguleringen og det generelle energinivået. Forestill deg at du legger til en liten mengde inulinrik jordskokk i en smoothie, ikke bare for den subtile sødmen, men for den langvarige effekten på din tarmflora og dermed din metabolske balanse. Denne typen strategisk tilnærming til næringsinntak handler om å bygge en sterk og motstandsdyktig kropp innenfra, noe som er avgjørende for å opprettholde optimal ytelse og utnytte livets muligheter. Videre, når vi vurderer den innvirkningen visse aromatiske forbindelser i matvarer har, blir det tydelig at luktesansen spiller en større rolle i fordøyelsesprosessen enn mange tror. Aromastoffer frigjort under tilberedning av mat, spesielt fra urter som rosmarin, timian og basilikum, kan faktisk stimulere produksjonen av fordøyelsesenzymer og til og med påvirke frigjøringen av visse hormoner som er involvert i blodsukkerregulering. Tenk deg den muntre duften av ferske urter som fyller kjøkkenet ditt under matlagingen. Denne duften er ikke bare behagelig, den er et signal til kroppen din om at fordøyelsen er i ferd med å begynne, og kan forberede systemet ditt på en mer effektiv og balansert respons på måltidet som kommer. Denne integrerte tilnærmingen, som ser på mat ikke bare som næring, men som en sensorisk opplevelse som påvirker kroppens fysiologi, gir et rikere perspektiv på hvordan vi kan optimere vår metabolske helse. Denne forbedrede fordøyelsen og den stimulerte hormonsignaliseringen kan føre til jevnere energinivåer og en mer stabil mental tilstand, noe som direkte forbedrer din evne til å fokusere og engasjere deg i krevende oppgaver. En annen, mer aktiv tilnærming til å forbedre kroppens respons på glukoseinntak involverer visse fysiske bevegelser som kan utføres like før eller etter et måltid. Mens generell mosjon er avgjørende, kan spesifikke, korte bevegelsesrutiner ha en umiddelbar effekt. For eksempel, en rask spasertur på 10–15 minutter rett etter et måltid kan bidra til å redusere den postprandiale blodsukkerstigningen betydelig ved å stimulere musklene til å ta opp glukose mer effektivt. Denne typen aktivitet er spesielt gunstig for de som har en tendens til å oppleve brå stigninger etter måltider. Tenk deg selv som en mester i energihåndtering. Ved å legge inn en slik kort, men intens periode med bevegelse, styrer du energifrigjøringen på en måte som gir deg jevnere og mer pålitelige energinivåer gjennom dagen. Dette er uvurderlig når du skal takle komplekse prosjekter, delta i nettverksarrangementer, eller ta viktige beslutninger som krever vedvarende fokus og mental klarhet.
Denne proaktive tilnærmingen til postprandial blodsukkerkontroll gir en merkbar forskjell i din daglige kapasitet og din evne til å prestere på et høyt nivå. En annen viktig, ofte oversett, mekanisme som påvirker kroppens respons på mat, spesielt etter hvert som vi blir eldre, er effekten av spesifikke typer plantebaserte proteiner. Mens vi ofte tenker på animalske proteinkilder, har belgfrukter som linser, kikerter og bønner en unik sammensetning av protein, fiber og langsomt fordøyelige karbohydrater. Disse egenskapene bidrar til en gradvis frigjøring av glukose, og forhindrer de plutselige topper som kan være utfordrende for diabetespasienter. Mer enn det, aminosyreprofilen i disse plantebaserte proteinkildene kan støtte muskelvedlikehold, noe som er essensielt for å opprettholde et sunt stoffskifte og forbedre kroppens generelle evne til å håndtere energi. Nå, tenk deg hvordan en slik tilnærming kan anvendes. Hva om du bevisst erstatter en del av kjøttet i en rett med linser eller bønner, ikke bare for å redusere inntak av mettet fett, men for å oppnå en mer stabil energifrigjøring gjennom dagen? Denne typen strategiske næringsvalg kan gi deg den nødvendige utholdenheten til å takle lange arbeidsdager, engasjere deg i krevende prosjekter, eller rett og slett ha overskudd til å være fullt til stede i dine sosiale og personlige liv. Denne forbedrede metabolsk helsen er direkte knyttet til en økt evne til å prestere og en forsterket motstandskraft mot fysisk og mental utmattelse, noe som er uunnværlig for å oppnå suksess på alle livets områder. Videre, når vi snakker om finkalibrering av kroppens system, er det avgjørende å vurdere den rolle som bestemte mineraler spiller, utover de mest kjente som krom. Tenk for eksempel på sink. Sink er involvert i en rekke enzymatiske prosesser, inkludert de som regulerer insulinsekresjon og insulinfølsomhet. Mangel på sink kan føre til nedsatt toleranse for glukose. Ved å sikre tilstrekkelige nivåer av sink gjennom kostholdskilder som gresskarfrø, linser og magert kjøtt, kan man bidra til å støtte kroppens naturlige evne til å håndtere blodsukkeret. Dette er spesielt relevant etter fylte 50, da kroppens opptak av visse mineraler kan endre seg. Nå, tenk deg hvordan en liten, men konsekvent innsats for å inkludere sinkrike matvarer kan ha en dypere innvirkning på din metabolske stabilitet. Denne stabiliteten gir ikke bare en følelse av fysisk velvære, men også en forbedret mental klarhet og utholdenhet, noe som er direkte overførbart til evnen din til å takle krevende oppgaver og ta kalkulerte, langsiktige beslutninger. En annen, mer nyansert, innvirkning på metabolske prosesser kommer fra måten vi håndterer og lagrer fett på i kroppen. Mens fokus ofte er på å redusere fettinntaket generelt, er det viktig å forstå at ikke all fett er lik. Spesielt intracellulært fett, fett som akkumuleres inni muskelcellene, kan være en betydelig bidragsyter til insulinresistens. Dette er en prosess som ofte forsterkes med alderen og med en stillesittende livsstil. Imidlertid kan spesifikke typer mosjon, særlig de som stimulerer muskelsyntese og øker generell kaloriforbruk, bidra til å redusere dette intracellulære fettlageret. Å integrere motstandstrening, selv med lette vekter eller kroppsvektøvelser, kan derfor være en usedvanlig effektiv, om en indirekte, metode for å forbedre insulinfølsomheten. Tenk deg for eksempel effekten av et par ganger i uken med styrketrening. Dette er ikke bare for å bygge muskler, men for å skape et fysiologisk miljø som er mer mottakelig for energi, og som aktivt bidrar til å opprettholde dine energinivåer gjennom dagen. Denne styrkede fysiologiske responsen kan gi deg den nødvendige utholdenheten til å håndtere lange arbeidsdager og ta proaktive skritt mot dine økonomiske mål. Videre, når vi ser på den mer raffinerte siden av kosthold, er det viktig å vurdere effekten av visse matvarer på kroppens egen antioksidantforsvar. Mens vi har snakket om fytokjemikalier generelt, er det verdt å nevne spesifikke forbindelser som sulforafan, funnet i korsblomstrede grønnsaker som brokkoli og blomkål. Sulforafan har en unik evne til å aktivere kroppens egne detoksifiseringsveier og forbedre beskyttelsen mot oksidativt stress. Dette er spesielt viktig i diabetes, hvor økt oksidativt stress kan bidra til komplikasjoner. Ved å bevisst inkludere disse grønnsakene i kostholdet, styrker du kroppens indre forsvarsmekanismer, noe som kan føre til en dypere følelse av velvære og en mer robust helse. Forestill deg at du spiser en rett der brokkoli er en sentral ingrediens. Du gir ikke bare kroppen din næringsstoffer, men du aktiverer også interne systemer som bidrar til langvarig vitalitet og motstandskraft. Denne styrkede helsen gir deg et solid fundament for å forfølge dine ambisjoner, enten de er personlige eller profesjonelle. Avslutningsvis, i denne utforskningen av dypere innvirkninger på metabolsk helse, må vi også berøre den subtile, men viktige, effekten av spesifikke krydder på fordøyelsesprosessen og deres evne til å modulere blodsukkerresponsen.
Utover kanel og gurkemeie har for eksempel ingefær vist seg å ha en positiv effekt. Ingefær kan ikke bare bidra til å lindre fordøyelsesbesvær, men det kan også ha en gunstig innvirkning på blodsukkernivåene ved å forbedre insulinfølsomheten. Tenk deg at du legger en liten bit fersk ingefær i vannet ditt, eller tilsetter det i matlagingen. Denne tilsynelatende enkle handlingen kan bidra til en jevnere energifrigjøring og en redusert risiko for blodsukkersvingninger. Denne typen bevisst tilnærming til mat og drikke kan være utrolig transformerende. En kropp som er stabil og energisk, er en kropp som er klar til å møte livets utfordringer, til å ta smarte beslutninger, og til å gripe de mulighetene som dukker opp. Ved å implementere slike raffinerte, naturlige strategier, legger du grunnlaget for en fremtid fylt med både helse og velstand. Når vi ser tilbake på de ulike veiene vi har utforsket, der hver steinlagt sti har pekt mot et rikere velbefinnende, begynner et mønster å tre frem med en forbløffende klarhet. Det er ikke en tilfeldig samling av råd, men et vevd teppe av innsikt, hvor hver tråd forsterker den neste. Vi har beveget oss fra de grunnleggende prinsippene for kroppens balanse, til de mer finjusterte mekanismene som påvirker vår indre dynamikk, og stadig har vi sett hvordan en sunnere tilstand ikke bare handler om å unngå det negative, men om å aktivt kultivere det positive. Det er som om vi har samlet ulike komponenter, hver for seg verdifulle, men sammen skaper de en helhet som er langt større enn summen av delene. I lys av disse oppdagelsene blir det tydelig at reisen mot optimal helse er en kontinuerlig prosess, et samspill mellom kroppens egne ressurser og bevisste valg vi tar hver dag. Det handler om å forstå kroppens språk, dens behov, og hvordan vi kan samarbeide med den for å oppnå en tilstand av varig vitalitet. De ulike strategiene vi har berørt, fungerer ikke i isolasjon. De resonerer med hverandre, forsterker hverandre, og skaper en synergi som åpner for nye muligheter. Som en godt stemt orkester hvor hvert instrument spiller sin del harmonisk, bidrar alle disse elementene til en større symfoni av velvære. Reflekterer vi over denne reisen så langt, blir det klart at veien fremover ikke er preget av tilfeldigheter, men av en økende bevissthet og en fornyet evne til å styre kursen. De innsiktene vi har samlet, gir oss et kart, ikke bare for helse, men for en livsstil som er fundamentalt mer resilient og potensielt mer givende. Det er en overgang fra å reagere på utfordringer til å proaktivt forme fremtiden, en fremtid hvor helse er grunnlaget for alt annet. Som vi nå svinger mot en avsluttende refleksjon, er det et øyeblikks pause som tillater oss å samle trådene. Det er en tid for å anerkjenne den styrken som ligger i kunnskap, og den kraften som kommer fra å implementere det vi har lært. Denne reisen har vært en utforskning, en oppdagelse, og nå nærmer vi oss et punkt hvor helheten av det vi har sett, trer frem med en desto større betydning. Den sanne reisen begynner nå, ikke som en avslutning på vår felles utforskning, men som en frigjøring av den innsikten som har vokst frem i oss. Vi har gått veien fra en dypere forståelse av kroppens intrikate systemer, til erkjennelsen av at helse etter fylte 50, spesielt i møte med diabetes, ikke er en begrensning, men snarere en invitasjon. En invitasjon til å kultivere en indre styrke, en vitalitet som stråler utover de fysiske markørene, og som beriker hvert aspekt av vår eksistens. De ulike strategiene vi har berørt, fra den enkle effekten av en kopp urtete til den komplekse virkningen av tarmfloraen, er ikke bare verktøy, de er uttrykk for en dypere visdom som naturen har gitt oss tilgang til. Det er en visdom som taler om balanse, om harmoni, om et liv der vi aktivt former vår egen skjebne. For de som har navigert gjennom livet og nå møter spesifikke helseutfordringer, er denne innsikten spesielt potent. Den gir oss ikke bare kunnskapen til å bedre håndtere diabetes, men den inspirerer oss til å se forbi diagnosen og omfavne det fulle potensialet som ligger latent i oss. Tenk deg denne tilstanden av indre balanse som en nøkkel, som ikke bare låser opp døren til en sunnere kropp, men som også åpner for en rikere strøm av energi, kreativitet og muligheter. Denne energinivået, når det kultiveres og vedlikeholdes, gir oss kapasiteten til å forfølge drømmer, til å realisere ambisjoner, og til å skape et liv som er preget av både mening og overskudd. Det er en reise som ikke bare handler om å forlenge livet, men om å forbedre livets kvalitet, og dermed åpne opp for et uendelig mangfold av personlige og profesjonelle vekstmuligheter. Den dypeste erkjennelsen som hviler i disse ordene, er kanskje den at vår helse ikke er en statisk tilstand, men en dynamisk dialog mellom oss og verden rundt oss, og ikke minst, dialogen vi har med oss selv. Hver bevisste handling, hver valgte innsats, sender bølger gjennom systemet vårt, og former ikke bare vår fysiske tilstand, men også vår mentale skarphet og vår følelsesmessige motstandskraft. Når vi omfavner denne helhetlige forståelsen, ser vi at investeringen i vår egen helse er den mest fruktbare investeringen vi kan gjøre,
en som avdekker et uante potensial for både personlig velvære og materiell velstand. Det er en innsikt som fortjener å bli levd, ikke bare forstått, og som, når den omfavnes med overbevisning, kan omdanne selve essensen av hvordan vi opplever og utfolder oss i verden. Den sanne praksis begynner nå, i hvert pust, i hvert skritt, i hvert bevisste valg, en hyllest til livets ubegrensede muligheter.